I 2014 skrev jeg masteroppgaven «Hvordan opplever studenten lærerens egenproduserte video som læringsressurs» sammen med Magnus Johansson. I forbindelse med det arbeidet lagde jeg denne modellen for hvordan studenter bruker video i høyere utdanning, en modell. Og tanken er, jo høyere du kommer i modellen, jo bedre blir kvaliteten. Nå skal jeg bruke et par minutter på å prøve å forklare deg hva bakgrunnstanken med denne modellen var. Jeg er ikke helt sikker på at jeg har laget modellen på samme måte i dag, men her er i hvert fall forklaringen. Første nivå er forelesningsopptaket. Her avholdes det en forelesning i et auditorium eller klasserom for en forsamling publikum som befinner seg i rommet. Hovedmottakeren av budskapet er de som befinner seg i rommet. Men samtidig, som et biprodukt, så gjøres det opptak av forelesningen i forhold til de med spesielle behov og i forhold til den generelle studentens repetisjon av stoffet. Så nivå 1 er, hvis du først holder en forelesning, så gjør da et opptak av den. Og det er viktig å presisere at dette ikke nødvendigvis er et sånt fy-fy, et dårlig produkt, men at det finnes forbedringspotensialer oppover. Når vi kommer til nivå 2, så er det den som sitter ute på internett og skal se videoen som er hovedmottakeren. Altså videoen lages i øyemen for en mottaker på nett, og ikke en mottaker som sitter i et klasserom. Så primærmottakeren lages filmen for. Ofte så blir disse filmene kortere, mer konsentrerte, man har ofte planlagt mer på forhånd, og det blir mer konsise. Jeg har opplevd opp igjennom at studentene har vært veldig mye mer fornøyde med mine spesiallagde korte videoer enn lange forelesningsopptak av alt for lange formidlingssesjoner. Så kommer vi til nivå 3. Og det går på akkurat det samme som nivå 2, men nå legger vi inn interaktivitet. Dette fordi at dette å se på video er jo i utgangspunktet en ganske passiv aktivitet. Du sitter bare og mottar, og for å lære så må du være aktiv. Og noe av tanken med å introdusere dette nivået var å legge inn spørsmål underveis i videoene for å stimulere studenten. Da kunne det enten skje med at det kom opp et spørsmål på skjermen, filmen stoppet, du måtte svare på det. Eller så kom det opp et spørsmål på skjermen som du kunne svare på innenfor en periode på 20 sekunder. Hvis du ikke gjorde det, så gikk videoen videre. Eller så kunne det komme spørsmål på slutten av filmen. På dette tidspunktet som jeg lagde min aller første MOOC i 2014, så diskuterte jeg veldig mye med Sven Andreas Horgen, da Høgskolen i Sør-Trøndelag, så NTNU, og nå jobber han på USN. Og det vi diskuterte mye er, hvordan skal vi lage denne interaktiviteten? Og etter masse diskusjon frem og tilbake, og vi hadde prøvd det ut på studenter, så fant vi vel egentlig ut at studentene var ikke så veldig fornøyde med å få interaktivitet i videoen, i hvert fall når vi bestemte hva som skjedde. En del studenter ble provosert, ja, at vi midt i videoen så stoppet vi opp med et spørsmål, og så kunne vi for eksempel si at nei, dette har ikke du skjønt. Så da sendte vi det tilbake til start igjen og måtte begynne å se videoen på nytt igjen. Og det at vi som lærere fasiliterte læringen til studenten, det var det langt fra alle som likte. Altså tanken var jo god med denne med interaktiviteten, men når det kom til stykken og vi prøvde det ut på studenter, så fikk vi litt dårlige tilbakemeldinger. Nå er det lenge siden jeg har jobbet med interaktivitet i mine filmer, for jeg mistet på en måte på et tidspunkt troa. I diskusjonen med Sven Andreas Horgen og jeg, så fant vi ut at vi valgte i stedet å legge spørsmålene i LMS-et, for eksempel i Canvas, rett etter filmen. Det vil si at da ble studenten satt tilbake i førersetet. Det var studenten som valgte om den gjennomførte disse spørsmålene, og det var studenten som da kunne styre sin egen læringssituasjon. Jeg ser den dag i dag fremdeles fordeler og ulemper med dette nivået, men jeg hadde trolig ikke plassert den så høyt opp, men i 2014, når jeg laget modellen, så var tanken min at det er neste nivå jeg skal gå til. Alle mine filmer skal inneholde interaktivitet, men sånn ble det ikke. Så til det fjerde nivået.
Her det snakk om adaptiv læring. Her snakker vi om selvtenkende neurale nettverk, eller kunstig intelligens som vi bruker i dag. For å forklare dette, så bruker du et LMS. Du bruker dette, og du leser pensum, du ser videoer, du tar tester, du leser artikler, og alle disse bevegelsene dine, det registreres av datasystemer. Så kobler dette datasettet som du lager, dette kobles opp mot andre datasett, andre studenter om hvordan de jobber. Og så har vi jo ofte tester i disse systemene, så de kan på en måte se en læringssti som du har gått gjennom, og hvis den læringsstien har ført til en sluttest med toppkarakter, ja da har du jo gjort noe bra. Og hvis du fører til en dårlig resultat, ja da har du jo kanskje ikke studert på den optimale måten. Og på denne måten, med å lese dine data og andres data, så kobles store datasett sammen med algoritmer som tolker disse svarene, og så kommer de opp med det de tror den beste løsningen. Og når jeg som liker å se på video for å lære, når jeg går gjennom et undervisningsopplegg, så kanskje datamaskinen finner ut at når den står og skal vurdere, skal vi gi Magnus en artikkel, eller skal vi gi Magnus en video, så vil systemet selv, og ikke læreren eller designeren, bestemme hvilken ressurs som kommer til denne studenten ut fra sine personlige læringspreferanser. Og det, tenker jeg, en fantastisk verden å komme til, men per dags dato så det få datasystemer som har denne muligheten. Det kommer stadig flere, og her skjer det veldig rask utvikling. Jeg har prøvd å få tilgang til et system som heter Newton, som har en viss sånn funksjonalitet. Men kommersielle interesser har gjort at jeg ikke har fått tilgang til den ennå. Det jeg veldig sikker på at det trengs veldig mye tenkning og flytdiagrammer og sånt når man skal bygge opp oppgavesettene i en sånn setting. Men hvis det funker, så det jo en ideell verden med at man får tilrettelagt opplæring i forhold sine personlige læringspreferanser. Dette altså fire nivåer. Det ikke nødvendigvis sånn at du skal si fy til lavere nivåer, men jeg tenker at etter hvert som du går oppover i denne modellen, så blir forutsetningene for læring større.